Stahl som var på den og klarerte på den også. Lader til skudd, spiller i stedet for en smart passning inn. Her da, her da! Ja, spennende mulighet til Eftedal. Prøver å chippe igjennom. Effion, offside. Setter den i kassa, men flagget kikker opp. Med seg folk på begge sider. Ut til Åserud, som legger inn på bakerste. Der da! Godt skjeid. Og feilvendt Brandstad tilbake til Larvesen, Bærum-kapteinen. Fokt, lader slegga gå på skudd, og den sitter den! Den sitter! Sørensen, en mot en, går inn. Det er strålende Bærum-spill, men avslutningen. Har med seg Eftedal på bakerste, men går seg fast i Dasic. Strålende løst av Bærum-stopperen. Følger mannen sin der. Midt i, forlenges, FIO. En ny strålende blokk av Dasic. Feirer skikkelig der også. Lapp av Fokt. Legger inn. Myrmo. Også Brandstad. Ingen offside. Og det er en kjempemulighet til. Se på Brandstad her. Alene mot to. Vinner han den duellen. Bruker lang tid på å komme etter de andre Bærum-spillerne. Da må han gå for det. Kommer seg flott ut av den. Prøver å finne Effio. Dasic, den er stor for Effion. Malmos som junior, nå på vei. Å, se på Brandstad da! Det er en aldeles bra! Fin ball fra Effion. Noreng, overstegsfinter, klemmer til i skulderen på Dasic. Kommer her 3 mot 3, 4 mot 4. Noreng holdes i armen, finner Effion. Inn til Budesson, og en kjemperetning av Skretteberg. Innlegget her da. Ja, brukbar avslutning igjen, men det vil seg. Så er det Sørensen Løvseth, 1 mot 1 mot keeper, og 3-0 til Bærum. 65 spilte minutter på Ajod Arena. Og det er Bærum som avslutter. På et innlegg, Geodu prøver mot bakerste. Treffer sin mann også. Det er jo han vil treffe når Norengen kommer inn på bakerste der. Skal blokke sikten til Bærums målvakt Skretteberg. Skrur over muren, men også. Brandstad tar den på kassa, inn i 16-meteren. Må gå ut av 16-meteren før han prøver seg med venstre. Såsrud, den er fin. Effion, fin finte. Kommer mot mål, men en strålende sklittakling. Det er Effion, klemmer til, men til side for mål. Ikke noe hjørnespark heller.